Halla, Forbes Norway her, og i dag skal jeg bare fortelle at jeg har klippet meg. Neida, jeg har tatt, nei, det er ikke side, jo, det er sånn halvvei side cut, det er 8 mm, jeg kan ikke hår, men jeg har bare... ja, jeg skal bare fortelle at jeg skal filme Omegle i kveld, klokka 7. Ja, så fordi at den Omegle-videoen jeg hadde, den ble ikke vellykka, det kom så lite folk. Det ble liksom ikke, det ble ikke nok til en video på en måte. Skal si det sånn, så det var veldig kjedelig at det ikke kom så mange, men... jeg setter utrolig stor pris på om dere hadde ikke delt den videoen her, men delt den med venner som ser på kanalen, så de... Bli informert om at jeg skal på Omegle, så det kommer mest mulig folk. Siden jeg synes det er veldig morsomt å møte fans, så ja. Så gjerne skriv om jeg var fin på håret eller ikke. Nei, det er bare tull da. Men ja, det var ikke det jeg skulle si, så kommer det noen i The Chamber tirsdag video senere i dag. Så ja, da lager jeg den rett etter den her, så da... Men da snakkes vi, folkens. Ha det bra.